Inget diesel. Ah! Come on! Det er så deilig! Ja, ja. 3000. The point, the point, the point. La meg høre den deilige lyden. Mmm, baby. Mmm. Woof, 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 woof. Får en treer til? Nei. Og jeg var her når Donzi hadde lange Q-times og spilte Rocket League. Fy skud meg. Du vet ikke når jeg var så høy i lov, Vs. Når jeg var så høy i lov, var så god i lik. Kappa det, ja. Kappa det, ja. Ok, starte opp igjen. Nå jobber vi, og så en der. En der. Åh, åh. Kom an. Vi takker for den, vi takker for den. Boom! 2-9, 2-9. Vi takker for den nå, vi takker for den nå. Boom! Ikke tyst. Åh, nei, jeg trodde det var full line. Var ikke den? Jeg tenkte det var en full line. Men det en full line. Men det en full line. Boom! Se på deg! Gud! Burn print. 10K! Rett inn! Og nå skal vi hunte. Og nå skal vi hunte. Og nå skal vi hunte. Don't that feel real funky, y'all?